Hei, Shera. Hva vil du? Kødde. Oh my god. Det var liksom så kul. Jeg bare kjøpte meg en ny veske, ikke sant? Og så bare kom den kjekke gutten, ikke sant? Og jeg bare, oh my god. Ja. Ja. Har du det morsomt i dag? Fortell virkelig om dine meninger da. Ja. Nå får du virkelig prate litt. Nå, hallo. Du. Din rumpe. Fortell om dine problemer. Jeg dør. Jeg vil vite om dine problemer, så jeg kan plage deg og mobbe deg for det. Nei, jeg vet ikke. Sorry for party rockin'. Er du ferdig? Ja. Si ha det. Ok. Ha det.